Dette Nobelkomiteen, som på fredag morgen i forgårs satt samlet i det fasjonable komiterommet på Nobelinstituttet og tok sin endelige beslutning. Fem medlemmer. Komiteen prinsipielt uavhengig. Det skal den være. Men den utnevnt av det norske Stortinget. Måten den utnevnt på gjør at komiteen reflekterer partienes tyngde på Stortinget. Så i dag har vi altså to kandidater, eller to medlemmer fra Arbeiderpartiet. Vi har en fra Høyre, en fra FRP og en fra SV. Og det da de fire største partiene på det norske Stortinget, og Arbeiderpartiet altså stor nok til å få to medlemmer i komiteen. Medlemmene utnevnes for seks år, og det skjer nye utnevnelser hvert tredje år, annenhver gang to og tre medlemmer. Og innen utgangen av året nå så skal det utpekes to nye medlemmer for å erstatte Sissel Rønbeck og Inger Marie Ytterhorn. I prinsippet så kan de sitte i flere perioder, men det har vel ligget i kortene at begge de to skal erstattes. Igjen så Nobels testamente relativt knapt. Nobel sier at prisen for fredsforfektere skal utdeles av et utskott av fem personer, som velges av det norske Stortinget. Han har ikke sagt noe om hvordan Stortinget skal gjøre det, så Stortinget står helt fritt til å tolke den oppgaven. Men som jeg sa, så det slik i dag at disse setene fordeles ut fra det relative styrkeforholdet, kjøttvekta, hvis man skal bruke et litt brutalt uttrykk, i Stortinget. Det presidentskapet som gjør det. Det har vært endret praksis før. Sånn det skjer i dag, så det stort sett pensjonerte stortingspolitikere som får disse vervene. Ikke nødvendigvis, men stort sett. Og i dag, alle de som sitter i komiteen i dag pensjonerte stortingspolitikere. Det det mange som kritisk til, inklusive undertegnende, fordi at vi blant annet mener at det gjør det vanskelig å argumentere for at dette en pris som fullstendig uavhengig fra norsk politikk. Det jo særlig tydelig i dag selvfølgelig, hvor komiteens leder en person som ble utpekt mens han fortsatt satt som president av det norske Storting, som faktisk tok sin første Nobelbeslutning samme dag som han gikk av som president for det norske Storting, som tidligere har vært norsk statsminister, norsk utenriksminister, leder for Norges største politiske parti. Men uavhengig av Jagland så ville dette være et problem i forhold til å argumentere for prisens uavhengighet. Det var jo noe kineserne plukket opp i etterkant av prisen til Li Xiaobo, og det mange andre som har plukket opp det. Men det andre problemer også ved dette. Det jo et spørsmål om hva slags kompetanse og kunnskap man ønsker i komiteen. Og det ingen tvil om at komiteen rådfører seg vidt med både norsk og internasjonal ekspertise. Men jeg mener jo at komiteen bør bestå av medlemmer som har vist en spesiell interesse og har en spesiell forståelse for det området den skal forvalte. Det betyr ikke at man må være akademiker på dette felt. Det ingen som ønsker seg en komité som består av akademikere, men det betyr at man tross alt i en bredere forstand bør ha en kompetanse på internasjonal politikk og fredsspørsmål. Og det mange som har kastet seg ut i denne debatten. Jeg skrev selv en kronikk i Aftenposten i oktober i fjor etter forrige prisutdeling. Svein Roald Hansen, som Arbeiderpartiets utenrikspolitiske talsmann og deres fremste mann i utenrikskomiteen, utenriks- og forsvarskomiteen, har tatt til orde for at presidentskapet revurderer dette. Det samme Øyvind Korsberg, som en av Stortingets vicepresidenter, Akhtar Chaudhry fra SV, som en av Stortingets vicepresidenter. Og nå sist i Dagens Næringsliv på torsdag, så gikk Raymond Johansen ganske kraftig ut og oppfordret Stortingets presidentskap om å revurdere skikken. Til det fikk han svar fra Torbjørn Jagland at hvis han mente det så sterkt, så ville vel han som en ledende posisjon i partiet ha stor innflytelse, i hvert fall på hvordan Arbeiderpartiet håndterer dette. Og det jo riktig. Så det et økende krav om reformer,
Og vi får se, i løpet av de neste månedene så skal utpeking av to nye representanter skje. Jeg ikke så veldig overbevist om at det skjer noe dramatisk nå, men jeg optimistisk om at det vil skje noen endringer på litt lengre sikt, nettopp fordi at vi ser et gradvis økende press i den retning. Fredspriskalenderen, den skal vi ikke gå gjennom i detalj, men nominasjonsfristen 1. februar. Og i år var det ganske viktig, for det som vi i dag omtaler som den arabiske våren, det var ikke like åpenbart at det var en vår 1. februar. Det hadde vært omfattende opptøyer, og det hadde skjedd mye i Tunisia, og det hadde skjedd mye i Egypt. Men at dette ville få en smitteeffekt som gjorde at vi noen måneder senere ville sitte og snakke om den arabiske våren med den største selvfølge, det var ikke så åpenbart den 1. februar. Komiteen har litt lengre frist på seg. De kan faktisk nominere, legge til navn på sitt første komitemøte, som i år var den 28. februar. Og det ganske vesentlig, for i løpet av februar så kunne man nok se litt mer av det som etter hvert skulle bli en vår. Vi ser at det mange som kan nominere. Jeg ler jo ofte litt for meg selv når jeg driver og farter litt rundt på internett for å finne ut hvem som nominert, se hvilke nominasjoner som bekreftet. Når jeg ser at mange i ettertid reklamerer med at de har vært en Nobelpriskandidat. Det ikke veldig vanskelig å bli en Nobelpriskandidat. Og hvis dere ser på den lista, så ser dere at det ganske mange i verden som har mulighet til å nominere. En kategori som faktisk har mulighet til å nominere direktører for fredsforskningsinstitutter. Og jeg en av de. Men jeg spekulerer, så jeg nominerer ikke. Det også et ganske greit svar å ha til alle de som driver kampanjer mot meg for at jeg skal nominere. For det ikke så få av de. Februar til september det utredning og diskussion. Nobelinstituttet bruker sine rådgivere, begynner med en ganske lang liste som kan være 20, kanskje enda flere, og sender de ut til sine faste rådgivere. Det vel en gruppe på 5 faste rådgivere. Så kutter de det ned til en litt kortere liste som kan være helt opp til 10 kandidater som de sender ut til internasjonale eksperter for å få en grundigere utredning av. Og komiteen har regelmessige møter der de diskuterer frem og tilbake gjennom året. I år har de hatt 7 møter. Og tar beslutningen stort sett på det siste møtet, noen ganger kanskje på det nest siste møtet. Og i år, så vidt jeg har skjønt, så sto det mellom 2 kandidater, og jeg vet ikke hvilke, men det sto mellom 2 kandidater, og avgjørelsen ble tatt på det siste møtet på fredag. Og som jeg allerede har indikert, så det en god del kampanjeframstøt. Og der har vel både komiteen og dets sekretær Geir Lundestad vært ganske tydelig på at i den grad kampanjeframstøt har noen virkning, så den virkningen negativ. Men det ikke få, og det ikke sikkert alle legger merke til det, men det ikke få navn som kommer til Oslo for å opptre på en eller annen konferanse eller i en eller annen sammenheng i løpet av året, hvor det tilfeldigvis også tilflyter pressen at vedkommende ville være en meget aktuell kandidat for Nobels fredspris. Så fredsprisen gjør Norge faktisk et attraktivt reisemål for en god del folk med ambisjoner på dette området. Beslutningen tas stort sett i september, og i år, altså sist fredag. Kunngjøringen normalt den andre fredagen i oktober. I år det faktisk den første fredagen, og det skjer klokka 11. Det ikke stipulert i testamentet, men det vanlig praksis. Og så har vi da Nobeluka i begynnelsen av desember, med en pressekonferanse og en såkalt liten eksklusiv middag for kandidaten og noen til den 9. desember. Den store dagen, den 10. desember, Nobels fødselsdag, med prisseremoni i Oslo Rådhus og gallamiddag på Grand Hotel. Og den 11. desember så det nyskapningen Nobelkonserten, som nå har skjedd i noen år og som får ganske stor internasjonal oppmerksomhet. Dette prisvinnerne de siste drøye 20 år, og vi skal ikke gå gjennom den i noen detalj, men det jo noen ting som interessant å merke seg. Og jeg synes jo en ting som interessant i forhold til spekulasjoner om årets pris, at det ganske langt mellom damene på denne lista. Det noe komiteen bør være opptatt av, og jeg håper jo at den opptatt av det. Og det ville jo være pussig om den ikke var det, all den tid vi nå har en komité med 4 kvinner og 1 mann.
Det betyr ikke at man skal gi prisen til en kvinne bare for at hun kvinne, men det finnes mange gode kvinnelige kandidater. Jeg har lagt vekt på å finne gode kvinnelige kandidater I mine spekulasjoner de to siste årene, og synes jeg har noen ganske gode på lista mi I år også. Men hvis vi ser tilbake over de siste 22 år, så har vi altså et par kvinner på 90-tallet og et par kvinner på 2000-tallet. Og det ikke veldig imponerende. Og I fjor så trodde jeg nok jeg at mye lå til rette for at vi skulle få en kvinnelig kandidat, for I fjor var også 10-årsjubileum, jubileumet for det som blant eksperter bare kalles 1325, som et kodespråk for FN-resolusjon, FNs sikkerhetsrådsresolusjon 1325 om kvinner, fred og sikkerhet. En viktig resolusjon som kanskje ikke har fått riktig den effekten som mange hadde håpet på.